Jeg har tøtt King James-bibelen at det er god bæmme. Ja. Jeg åtte jeg tøya King James-bibelen. God kallar meg til det. Gav meg alt som jeg bruk for oppi hendur. Akkurat til rett tøy. Og ja, kallar jeg meg. Leid av mitt hjärsta. Jeg måtte gjøre det. Og jeg får for sagt det for at om jeg så bare skulle gjøre det for meg selv, så har jeg gjort det. Det er som sagt, jeg måtte gjøre det. Tog at ja, jeg sier det vi noen folk tar i berja i. Det er helt med å være pur i årdan. Jeg sier det vidt at det er bare alt som jeg legger ui. Nå hendan konan fer fram av røysene, og ditt og datten. Det er bare alt som jeg legger ui. Hvis jeg blir så mye gammal at jeg sitter mine sørste år ut i Edelsheimene. Til tar jeg ligger her, og av nattborene skal ligge en røyn og rødt biblia. Textus receptus, Nye testamentet, og masoretiske teksteren i Gamla testamentet. Ben Chaim teksteren, over King James-bibelene. Fullkomliga finstittlaver teksteren. Etter tommen røynaste av tommen best og handriten. Utan pregveien foil, så stod 400 år, at det kronan av reformasjonene King James-bibelen. Det King James-bibelene som Pavakirkjan heter mer enn neka anna av gjørende. Tog stendur også i forårene til King James-bibelene at det stendur om at paven er syndaren er maveren. Tog har vi også tøyta, og det stendur i føreske King James. Foråret til enske King James, det er også tøyt. Halleluja. Onkur sier vi med at hvor jeg ikke bare brukt okkur program. Det er så fine programmer i det. Du tøyer så neft som du kanst år for i år. Hvor lett du ikke bare et program gjøre det? Nei. Jeg vet at det er øyelig framkomne apper nu som tøyer med til alt mal og alt det der. Bare at nevna det her, viser til at man er fullkomlig utan vid. Nei. Guds ord er livande, det skal søylast, det skal skiljast rætt, og årast rætt. Men i grunden skal det være år for i år. I grunden. Men einhver veit til at i einhver tekste er årafeller og som ikke kunne tøyast ta år for i år, du måst skilja hva det merker og tøya det. Vi er en luknande årafeller av tøynemal. Det er bare så. Nei, nu vet jeg til at jeg sier akkurat som ikke før nå kommer Guds år ut av føresk. Jeg vet at det var utrolig nassvust og frekt, men jeg sier det da akkurat som det er. Hverskje Victor Edla Dahl hava givet tikkun Guds år. Og hatt en utsøgn som utelokkar meg fra lintene,
tjei og trobåanen og hverjum talarstål i landen ta fløyte ja. Til jeg sier det, til at jeg vet at det sannhøyt, og jeg bare interessert av i sannløyganen. Det tver bibler til. Vi hadde ta rødt i førjen fra 1530 til 1933. Eller 1895, 1904, her aløy. Men hon var en danskun. Det finnes grunnleggende tver teksttyper. Det den alexandriska, det den forkjersta, det den gnostiska, den pervertera, ja. Hon manglar 2806 år i Nya Testamentet. Det lukka nek som fyrir sånn Peters brev. Så det den syriske teksteren, den antiokiske teksteren. Det den rette. Det den teksteren som alle reformatørene som tar våro, sau og skilto og feta og var løyter til at det var den hatt teksteren. Det var den teksteren man skulle tøya. Og den teksteren er Textus Receptus. Her var en som heter Desiderius Erasmus fra Rotterdam som byrja på det arbeidet at gjøre en utgave, en prenta utgave av til teksthaupen. Han gav det ut i 1516. Og det var den teksten Luther og Tutto og William Tyndale. Men så vi fram i 1500-tallet, så var det som kom til. Robert Stefanus, kallar vi Robert SDN. Han gav en utgave i 1580. Og flere utgaver, han gav 5 eller 6 utgaver ut. Så kom en som at Theodor Besa. Han gav 3 eller 4 utgaver ut. Og det var han fra 1598 som King James tøyerne brukte. Men dette var alt, hvis du kan sammanbæra Robert Stefanus og Theodor Besa til det som man kallar for editions, til utgaver av til samme teksten, til samme teksttypen, til bare luttla detaljer her og der. Til den samme teksteren. Til den samme teksteren. Jeg kunne liva vi, og når tøyen gav Robert Stefanus 1580. Jeg kunne liva vi, og når tøyen gav av 3 utgaver til Erasmus. Det har jo vært Guds år. Og jeg kunne liva vi, og når tøyen gav av 1598 utgavene til Theodor Besa. Men bedre enn til alt sammen King James Bibelen. Til hon rette tekster i Nya Testamentet og i Gamla Testamentet. Poleravur. Og her trett han sørst du og en normale som livant. Som faktisk tåser jo det om alle klautene. Nei, ikke klautene. Du varst det hjørnefløt. Du varst det en klaut til en kula. Til en kula. Nei. Utom alla hjørna. Throughout, til det som stender i Bibelen. Throughout all the earth. Hva skal det merke? Throughout, til bare fram. Throughout. Til throughout. Ja. To and fro. Atter og fram. At hjørn. Upon the face of the earth. Ivflatene. Halleluja. Ja. Takk og lov. Så snart er man kattla over ditten datten, helt være svekkur. Svekkur? Det så alldøylig ikke svekkur? Det ikke svekkur, nøy. Og så det til at
at ja, hever man folk helt det man kanskje har gjort rätt. Det kanske är rätt. Alltså, om du brukar tunna bibel, men inte än. Inte än. Boja nu. Ikke enn. Men det kommer. Når det kommer, det vet jeg ikke. Men Gud kommer å røyse omkring opp i fergen. Omkring som velskåren for tungkommanden. Omkring som vel lærter. Og du vel at tossa. Bedre enn jeg. Og raffinere over alt det her, du vet. Ikke greffelig over alt det her. Ikke forskretje folk, så det. Men anker for å komme. Herre for å røyse omkring opp. Det blir ofte om, av og til. Jeg ber i 8 år om at en av oss prentar skulle prenta førske King James. En prentar i Amerika. Til negver prentar som prenta King James i Amerika. Her negver prentspyr. Jeg skriver i til seg her, ta i byrja i 2008, 9. Skriver om noe brev, jeg fikk ikke jotta. Jeg fikk nokta ta. Men så ber jeg i 8 år, ødels i årene med en tutt, om at jeg måtte vilja prentane. Du tar det beste i heimen. Det beste i heimen, så prenta Outchebes King James Bibler. Tar prenta i millioner vis. Altså tar prenta flere 100.000 år. Tar hava prenta i millioner vis. Av Bibelen. Og tar skulle gjevast Outchebes. Tar samla inn øyne fra året. Og i en måned. Og alle baptister i Amerika gjeva til det her, du vet. Baptister er så nek årsins folk. Det er fantastisk. Det er ikke keppen av for. Og så er det til at jeg har en mann her som heter Charles. Han samskipet i prentingen av Nye Testamentet. Det er en annan prentar som prentar i ta, og er kyrkje som samlar inn. Han fikk ta en mann som heter Brother Pickens, og en allmektige større føyde med over. Han sjuker nu, munte døy fyrst. Han røste rundt fra kyrkje til kyrkje og samla inn. Det var ikke prætikai, eller det var ikke sier at vi prentet her, King James Bibel til Førja, og alt det her ville det gjeva. Og en kyrkja nere i Florida gav 40.000. 40.000. Da er det en innsamling. Det kom 40.000 inn. Og prentingen av førska King James Nye Testamentet, det fikk 20.000 Nye Testamenter. Hun kostet 130.000. Og så kom 2 container iver her. Tar betalt og alt. Betalt og alt. Og nu hever den her og så at her for en år siden, så skriver Charles til meg, jeg finner ikke, kanskje finner ikke en prenta til Bibelen. Og så er det at han har kontaktet der, og her kommer det med hvor opp her som Charles bor i North Carolina, fra her som prentaren er og skal møte Charles og snakke om det her. Men tar møtast, så ringer jeg til Moine, så skyper vi trutcher. Det som jeg ville snakke om. Vi snakket av sammen 4 minutter. Tar vi alle mulige spurningar ditt og datten. Og så er det også til at vi skulle sende inn en skrivelig omsøkning. Og jeg skulle ha vottan fra falskene som er rattlise, og alt det der. Og så kom Sverre, jo, da vil det prenta. 20.000 bibler nå,
Og atter 20.000 om 2-3 år, bibler, høylar, seimager, ordentliga bundnar. Hvordan perman det vet jeg ikke, men jeg har sett en av bibel som er kommet fra Tøymon. Hun er velgjørt. Hun er velgjørt. Bleita gav permo som tvåst. Det eneste jeg har sagt til at jeg vil ha svarta permo. Da kunne gjøre det og til støtten som Tøymon lister. Jeg vil bare bære av svarta permer. Halleluja. Og så nu prenta der. Og tar av prenta meg østene 30.000 Johannes evangelier og Romerbrev som hefter. 30.000. Og til hver folkefargen. Så jeg skal rundt og bøyde ut. Ja. Og ikke tekken å si, men jeg vil ikke finne en krone for dette. Vil ikke ha en krone for dette. Det er ikke vi penger å gjøre. Ikke penger å gjøre. Og hvis onkel vil det stund som har ikke takk 200 kroner for det her, så er det ikke for bøyplene. Altså, ta i Jack sust, ta var det ein maver som gav meg øyne for 500 kroner. Jeg sier, hvor gjør du meg? Nå, jeg vil ståle tøynen arbeid. Ok, jeg så sier takk for det. Jeg sier, jeg har en busso, eller en kurv, som jeg selv kører penger i hver måned. Det gjør jeg alltid. Det gjør jeg nå, altså. Det har gjort alle tøyene. Nesten alle tøyene. Til framtøyene. Ta jeg for å bøyde ut og alt det der. Jeg sier vi han tar for ui her. Men det var ikke for bøyden. Altså, det var, og jeg får ikke i min lot. Ikke, og det eneste jeg finner til det så 500 kroner. Ikke finner akkurat, jo, en annen kort 200 kroner i postkassa. Men du kan atle, jeg hørte vi må nekna bilen. Hvordan leier det? Og helt annet år. Og ofte han i oppkvalde midt i vik og østen. Ja. Halleluja. Og derfor jeg gjør atter. Og Charles han skriver til at han vil gjerne komme over til førje. Jeg hjelper meg å bøyde ut. Og han sier til at han er pastor. Han sier til at til en 2-3 unge mann som har hva komme vi innom. Og en av viko hjelper meg å bøyde ut. Halleluja. Nå, jeg sier der til at for min part til mer nok at jeg vet at God kattler meg. God kattler meg. Ja. Jeg kjente kattler et halvt år i 2006. Så da jeg var byrjar i hei 22 måneder, så stod en større med over i kammeren og med en svev. Altså, jeg så han i dreime. Så han firmer til å vakna i. Og han sier, thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Vi donande autoriterar rødt, dette er en høver med over, kraftyr, myrst krullut har. Det sa jeg. Så han en ære for østene. Ta igjen en andre på å bære meg. Ja. Og halleluja. Og jeg fortalte det for ta jeg var livet at tog i alle bøyblene i marsmåned 2012. Og satt jo en stål der nere her som la jeg. Og da kom til meg at nu John the Shale Fams det var det 2 profeter kom fra California til Reykjavik. Han eldre sier vi med at han er bifri mer og god til tala til hans herre. Vi det omgang i møtst. Altså vi kjenner slett ikke. Jo, jeg ser han er øyne for 4 sjømannsømnen. For en halv år eller en år til og skjort. Men ta pratar vi slett ikke. Ta jeg bare pratar den yngre. Vi kjenner slett ikke, Torstad. Han sier til at mina bærfirmer, så er god sagt at jeg kommer til å tøye Bibelen.
Og her satt de her og hei tog Bibelen. Og det som jeg sier der til det at God ber meg gjøre det. Og jeg kan si der til at jeg offrer bokstavlig 8 år av min liv til det. Bokstavlig 8 år. Altså fullstendig. Jeg har arbeidt, du vet måtte, for jeg livet. Arbeidt 8 timer til vårt. Men årene for til arbeid, så har vi arbeidet ved Bibelen 30 timer. Og kommet til hus har vi arbeidet ved Bibelen 34 timer. 5 timer først. Leier det. 6, 8, 9, 20 timer. Sunnet det samme. Og i 8 år. Jólaferie, påskaferie. Jeg har glett meg til å finne påskaferie. Til nå kan jeg sitte alle feriene og komme lengt ved Bibelen. Så har vi vært i jøkken teksten, og atter. Mittelen 16 og 20 for begge testamentene. Halleluja. Og en gav rettleser har vært i jøkken gamla testamentet. Hvordan tror jeg for ganske 4 år kjørtlige. Og en annen med har vært i jøkken alle Bibelen og øyne for. Og en tredje med har vært i jøkken større part av Nye testamentet, og syndra av gamla testamentet. Og en uslendinger, som du først var i Matteus evangelium. Ja. Og så det her. Nu hun her. Og jeg har gjort henne, altså, for Guds asjon, vi røyner samvisko. Og jeg kan sitte nere og hugsa, grunda kanna mot hjärsta. Har vi gjort alt rætt? Er det nu i ordan? Ja, det er. Det er i ordan. Og enska King James, hon 400 år gammel. Skal du bruka henne som engsttalande, så måst du elska henne, vira henne, og venja til vi å lese henne. Så knapplig henne til akkurat som at hun kommer inn til vårt. Så knapplig henne, så er du fortrolig ved henne, at du kjenner henne. Og hun åpner seg, og hun så grøy, hun så, du skiljer alt her, og ikke takk feil av. Men for de øynene som ikke venner ved å lese Bibelen, han heldur det var rævligt mal, hva det til for nekka. Kunne vi ikke få mer moderne, og ditten datten. Og ta inn og god sier vi med vårt, thou shall translate the King James Bible. Han taler til mun av King James mal. Thou shall translate the King James Bible. Så det her, at det tog først Nye testamentet, og rattlest av tog ferier, og helt år rattlest i Nye testamentet. Og fra byrjan av hei, jeg skriva det mer av sånne nutida malet. Men så hver som jeg fører jøkken det, så ble det bare fotnær. Ikke til at det ikke førest, men jeg fersker henne til å være her som enska King James bare av føreskånd. Malfrøylige. Langt i omkor ting ur uslenskånd. Hugsande mal. Eukommen tøy. Og innskjistalo. Kan ta øydra malfrøy, det er ikke ansfyrir, men jeg skiljer bare hvordan det fungerer. Og ta implementerer jeg allaveg inn i teksten, det i enska James, og det til i uslenskånd. Så jeg landet det herfra. Og man finner løyder av det i føreskånd. God gave, vel gagnestikkun. God djeve, god djeve hun gav halsu. Og så videre.
Ja. Íslendingar sier, jeg vet ikke hvort han kom i. Jeg vet ikke hvort han kom i. Jeg vet ikke hvort han kom i. Til King James enskun. I wot not whether he come. I wot not, jeg vet ikke, whether, hvort, he come. Ikke cometh, men he come. Det akkurat som islandskun, jeg vet ikke hvort han kom i. Det har vi implementera. Jeg vet ikke hvort han kom i. Så i stand vi dittnar bensju på, om einhver mever høyre rødmøyna og åpne dittnar, så er ja. Halleluja. Og hette har vi altså arbeidt vi. Og så det at jeg gjør det mån av sagnårendingen og i øren og tre person i øyntal, og nu tog og ta tog. Så det at det han hever, men tu hevurst. Han hever, og tu hevurst. Han heie, tu heierst. Tu heierst. Jeg kan forsvære dette malfrøylig, ja. Vi er samarbeidere vi uslengst. Og også når fører det atter til at norrønt renner jo ur vestergermanskon. Og renner spår av det atter her til hvordan togst er. Ja, men togst er som engst. Thou haddest. Tu heierst. He had, han heie. Thou haddest. Tu heierst. I er til. Og islandskun er det. Þú havðir. Og spyr man en spurning, så er det havðir du, haddest thou, havðir du, at det er saman. Tu er det heierst tu. Han heie han, ja, heierst tu. Og alt det her, jeg vet at det gjør det at folk spottarner halt bøtjen og flenna og sier sjurus vekkor, dette her, dette kan ikke bruka, vi tar svinja noe moderne av bøybel, oi tid bare tikkara svans, tid oi langt tikkara svans. Og jeg vet hver det er, og jeg vet at tid halda fast ved tikkara svans. Og det øya det så. Og det skulle du bare slippe gjøre. Tid elsker Guds ord, jeg vet det vel. Og funnet. Tid det. Men vi er altså som elsker Guds ord, ordentlig. Og vi er altså som har finnet eid i oppleten for tog at Guds ord er tekstus, receptus og ikke annet. Den så ikke teksteren. Ja. Og tekstus, receptus, til ikke det samme som i det vil kalla majoritetsteksteren. Det er en snifundig valgreiter. Et moderna fenomen. Textus receptus er teksteren som reformatørene finner hendur av, som var utanfor katolske kyrkjene, utanfor Alexandria. Det var den teksteren som kom til Europa, ta i Konstantinopel fell, i 1403, ta flytt og krigstalande lærde menn til Europa, til Paris og London, Cambridge. Og hadde hundredavis og tusendavis av manuskripten hvis er gamle. Og det var de som reformatørene, tar trodde som vi snakket om, Erasmus, Stefanus og Besa og Ærer. Streamline av, eller samla av, gjør du standard utgaver av hva de fleste av dem gå og handreden her søtto.
og gav det så ut som prenta utgaver av Nya testamentet. Som så det ble tøyt etter, du vet det. Så her stod, ikke mer. Så her stod, at tøya King James Bibeln tilførest rønt og ratt. År for år, punkt for punkt, setning for setning, som det stender i Isaiah 28, line upon line, precept upon precept, linjo etter linjo, forskrift etter forskrift, alt som stender i Guds ord, tutt, og etterhukt, og etterhukt, og etterhukt, etterhukt, etterhukt. Middelen 16 og 20 ferier, og jøkken 8 år. Det Guds ord. Og det at du ikke tøymer, og ikke vilt lesa det og elska det, det tøyt problem. Det er ikke mer ikke av. Men jeg glad for å kunne sette meg i stålen Arne for arbeid som måten han og lese 20 suger og i iPaden kommer og vite til at nå leser jeg Guds ord av føreskom her som ikke mangler her som ikke fullt av alexandriskon korrupsjonen gnostiskon lesehotten og i øst og vest. Og korrupsjoner etter Rudolf Kittel og Josef Kittel, som perverterer og hebraiska gamla testamentet under Hitlerstyrningen. Og det så Biblia hebraika og det. Og studerar man så hikker man sin på hva så fyraner som hava endurluka den alexandriska teksten, det som i det øyder den kritiske teksten, Nessel. Hikker du på hvor Eberhard Nessel eller vær. Hikker du på hvor Eugene Naida vær. Hikker du på hvor Westcott og Horst vær. Og alt dette her falt ikke her. Så gapar du, så undrast du. Hvordan Guds folk kan trygge på det her. Westcott og Horst var spiritister. Det var ofrelster. Totaler kettarer. Og i ødlun lærersborningen du kan nevne var det kettarer. Tøyerne av King James Bibelen, tar som arbeider vi tekstus receptus, griska teksten, og tar som tutto, tar var ratter, sanner, kristner, rattryggvande, rattlærande menn. Ja. Det stål jeg på. Det har vi fullkomna frifyrir. Og jeg legger egentlig ikke ui hvert folk sier. Høyla i anden fortalte mer, ta jeg hei vir frelstur ui 5-6 år. Fyrst for jeg hørte King James Bibelen av listene, som vaksen med av, eller som vaksen. Ta ber han mer vittnesbord. Hatta Guds ord. Jeg kjente det. Fikk han av visshet, under omgant for en ur mun hjärsta. Det var i 91, 92, her aloi. Jeg ble frelst i januar 46. Ja. Halleluja.
Guds ord sjálvt sier til at ta det Guds ord, altså Guds ord sjálvt sier, Guds munner sier, at ta det hever vi hans ord å gjøre, så det ikke tankene, eller setningene, men så det årene. Årene. Og årene jo egentlig det egentlig vevnavren ui talo eller skrift. Det årene. Hvis du sier en setning, teker du 8 år vekk eller 2 år vekk, så det ikke langer det samme. Det det ikke. Eller legger du et vesentligt år av træt, så det heller ikke langer det samme. Det skal være rett. Jeremia 26:2. Jeremia 26:2. Sva sier Herren, statt i forgæren av hus i Herrens, og tala iver at ödlun stavun av Juda, som kommer at tilbya i hus i Herrens. Ödl årene, som avbjøvet her at tala vi tøyr. Minka ikkje 8 år. Minka ikkje 8 år. Diminish, not a word. Tala öll årene som bjøvet her. Det stender også i Mosebøkene at Moses han skriver i nyer öll årene som Herren i talat landsene. Exodus 4:24. Jeg vet ikke vi øren, men interessert av å tjene Herren. Herren, sjálvun. Exodus 4:24. Og Moses skriva i årene tja Herren, og røys opp orle om morgenen, og bygde et altar under heinen. Han skriva i öll årene. Moses wrote all the words of the Lord. Öll årene tja Herren. Öll årene. Öll årene. Jeg sier atter öll årene. Öll årene. Så det årtøkene 35. Årtøkene 35. Kvørst år tja gode skurst. Every word of God is pure. Every word of God is pure. Tøy kan en app ikke tøy at det kan Guds ord. Google Translate har ikke gjort det. Ikke av sin høyme kan gjøre det. Kvørst år tja gode skurst. Ta i årene alt kommet på plass, og de røtte årene, de rett sundergrøyna, og de røtte årene vald, og de såleis fløy rett, sier til retta, ta i kvørst år skurst, hva er ikke skurst? Det ikke rønt. Rønt rønt. Det kan være rått innan. Nekka som skurst. Det ikke bare rønt utan, men det rønt tvørst i tjøkken. Det det samme som pure. Studerer du til en skund hva det to be pure? Det more than clean. Pure. Ta det ekta. Det har vi røgnløk å gjøre, men han
han gonger tvert ur jøgn. Det er det samme som skurløyge, vi fyrre ui, skurst, det er skurur. To purify til a skurka. Skurka. Jeg husker om det skulle være edla, nei, det er ikke, det er refine. Forstår du, alle årene skulle være, vet du, det skal være det rette året. Hatta er hatta. Og man løyter, du vet, nei, hatta året er hatta, du vet, nei, hatta passer her, ikke her, dum. Og det krever et allmektigt arbeid. Og så du at det er så snart i prinsippene, men i praksis er det ikke slavist, så snart. Ikke pura slavist, men man hever et grann av sånn fornuft og visser utøy. Det er en rattur mati at tøya på. Og at tøya Guds år, det kan ikke samanluknast vi nekka anna. Jeg har vi anket i samband vi arbeid tøyt reklamotekster og i søyvis til heima søyer ditten. Tøy hetta fra enskund til førest, eller fra danskund til engst, og ditten datten. Og ta ordentlig 0,x, rattlist og øynafyr, og så sendte jeg det sted. Det er bra til. Lett affære. Men du vet, og det er mer elastisk. Men Guds ord kan man ikke fære vi elastisk. Det er ikke elastisk. Det er årene. Årene. Altså, du brøyder ikke Jesus til han, øynast og fyr. Og stender God, så er det god, ikke han eller honom. Det er god og ikke anna. Stender Lord, så er det Herren. Og så kan du telja hvordan ofta Jesus kommer fyrir i enske King James, og det samme tale skal komme fyrir i føreske King James. Og heldig du ikke vidt av gjørsta. God gav meg beste rattlesere i heimen. God, han er ikke min rattlesere, men han er Guds rattlesere. Det har vi takket God fyrir. At han har gømt seg en gav rattlesere. Som brukte tøymavis, deavis, sett kvöld atna kvöld, og gjør det løytingar ditten datten, og i lenga baner. Det var ikke. Ja. Og en edelig mever, som god valgte seg, gømte seg til just det. Føreska King James har ikke vært til hun er, nå tar han kommer, utan hans innsats. Halleluja. God sjálvur sier til at han varvøyder sitt år, tjøkken atler atter, og at jeg vil lause her i år 2030 at hvert år tja god er skurt. Salmur 12, 6-6, at det hørs med lise menga genger, øyna fra trett. Årene til Herren er jo skur år. The words of the Lord are pure words. Som silver røynt i øynene braslo ovni av gjør, as silver tried in a furnace of earth, så du at det er 100%. At det dudd. At det er hver det, altså at det er som DNA-opplysningar og en DNA-stronge, at det er hvert nikk og prikk 100% rett. Og jeg er ikke interessert av å høre hva du heldur en gang. Jeg vet det.
Skurga I tjejferer, purified 7 times. Tu skalt vera tei, o Herre, thou shalt preserve them, O Lord. Thou shalt keep them, O Lord. Tu skalt varvoida tei fra hesi att ever. Thou shalt preserve them from this generation forever. Ja. Tu skalt vera tei. Thou shalt keep them. Tu skalt vera tei. Tu vera. Keep, vera. Thou shalt preserve, til varvoida. Thou shalt preserve them from this generation forever. Henda att som vil Bibelen I an. Allir sér tekstkritisku doktorerne tjadikon. Jeg legger lykka le I hva der øyde hva der sia. Tar jeg ikke sia mer. Jeg lurste etter tøymon som at djeva ormenon og eten øyra. Det gjør man ikke. Det gjør man ikke. Man ikke så bytter. Her et skriftord som gjørs I elsker til Salmer 11, vers 3. Grunnvødlener veri øyder, hvat kan hin rattvise gjera? If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Utan øyna fullkomliga røyna og ratta Biblio etter til ratta teksten I gamla og Nya testamentet røynt og ratt tutt så grunnvødlener under okkom tryggvande riande og sida aufrelster knokkrøtter greidhøylar vi rauri og styrødlun og egentlig valda du så færa der vitt du altså vi Bibelen. Jeg får si at akkurat som det til helvedes. Jeg ståler ikke på der. Jeg ståler ikke på føreska bibelfellet. Og heldur babsa bibelfellet. Hvergen av dem bibelen ta natta bibelen. Ta halda babsaner. Tar tvoi halda det, men tar ikke føre for å hitje på fakta. Tar ikke føre for å hitje på innsutja månene. Her ikke rett. Her ikke ordan tjadkon. Og Bibelen sa Victor, her lengt fra tog jeg vil ordan. Og ta sier det bare, jeg kan ikke vite. Ja, så var det bedre enn tid. Og hvis det vilja være avvitande, så tiden til. Men som vi sier, Janne, god fer røyse opp omkring her I fargen. Ikke bare øyn, men det kommer at koma fyrla sånn en rørsla. Her som ljøse kommer å skoina hese ting. Og det som trygg kommer å sette det I gang, det førska King James sjálv. Jeg vet til at alla vidjannar har haft inn I køyet ved. Det ikke av til at folk har vært så svenk etter at høyre sannløygan. Når det har øtast om en mann som har ult og sagt ikke om sannløygan. Det er som finnes jeg hørstan. Og onker I landen, jeg finnes jeg egen I opplaten. Men de aller fleste har bare vært her til det vilja spotta. Og fengt okkur ut munne munne så alt det tvattlig her. Det om det. Men ja. Når så jeg sier akkurat som så jeg etter håndene trøytter
faktisk trøttur innan bøyn. Altså, jeg har ilt i allen kroppen ofta. Ilt i hver en bøyn i kroppen. Og jeg vet hvor, det er simpelthen nye pointer av ekstremt nekven arbeid. Men det er så det. Og lønnene, ja, your reward will be great. Lønnene fai fra Jesus. Det var det bare. Det er så det. Halleluja. Matteus 24. Jeg sier Matteus 24. Vers 35. Himen og jør skulle genge under, men årene som skulle ikke genge under. Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. My words. Årene som skulle ikke genge under, sier Jesus. Du skal varva det deg for hessi att om æver. Det saunai, skurkai, prentai. Av griskun, tuttel engst, prentai og enskun 611. Fuin pussa i 4 ferir, endelig kjem det fullkomlega pufruja ut i 1693, altså enska King James. Fjöra funnpussingen til den samme bibelen og lukka av her. Henne har vi så i det. Hun har vært en tuttdyra først. Halleluja. Markus 13, 31. Markus 13, 31. Himen og jør skulle genge under, men årene som skulle ikke genge under. Så er det en skulle man si my words. Det er så skjønnligt at det er til årene words. Hvis du sier det før, men årmøyne, så er kjalt året år, til 8 år, og flere år, til lyka, årmøyne. Jeg omgang de hugsa jeg har lyst Dals av Bibelen i 21 eller 18 år, eller 21 år. Jeg omgang de hugsa at det er årene, årmøyne, til bare for en annen øyre, utjøkken hit. Men ta les enska King James, my words, wow, til åren, hvert år, hatt år. Tog har vi skriva, årene kommer, my words, årene kommer. Det er det samme. My car, bilen kommer. Kan si min biler, men bilen kommer til det samme. Så er du, ta stendet da, årene, words. Ta også et det, årene. Jesus vil lova varve det, årene. Så er han kjør ble vekk. Ikke et øyneste øyt. God uiblåst år ble vekk, ikke øyt. God til varve det. Han hever gjørst det til et under. Og til et under som ingen kan medpregva. Tog at tar snakk om originalene. Ikke en originaler er til. Ikke et originalt handrit er til. Og alle gjørende. Du måste bare trykva til. Du sørst Jesus lova det, God lova det. Det er hvert år er God i skurst. Så tenkte du det bare vi trykk. Hette det. God og givet til. Hette det. Og så kom doktoren doktor ditt og doktor datt. Alle ser greit høylander, meatheads. Tar kunne... Vi tror ikke lust etter ham. Det som har lust etter Satan. Jeg lust ikke etter
James White eller nøkron øren. Ikke inn i øya. Nu skjett han. Nu skjett han. Fyrir at sånn at Timotheus. Sånn at Timotheus 3:16. Öll skrift given vi blåstre av gode. All scripture is given by inspiration of God. Öll skrift, öll den heilige skriften, skriften det var skriften, given vi blåstre av gode. Gode givana. Vi blåstre. Det vil si at ta han gavana så var en uiblåst. Og så snakkar det om til at vi King James tryggvande, vi trygger på en endur uiblåsing vi King James bibelen. Det trygger vi slett ikke. Vi trygger at det er god gav oss ut år vi uiblåstere. Og at det er en tog har vært sinter spjatt så løys at det er vært en familie av handridun som her anker har vært røyn, anker har vært 100% røyn. Som er 98, som er 100%. Men ta er god til å samle alt sammen. Og det var, det Jack 4 ikke alltid 1500-talen, fra 1516 til 1598. Elsevier-brøvene gav ut en endelig utgave av Textus Receptus i 1633. Men hon var 17 i King James. Tog tenker man ikke bare en gang. Det er faktisk det samme som Theodor Besa 1598. Men det som man tror, det er god til å ha haft omkjønn vi akkurat å velge akkurat det rette. Theodor Besa 1598, det er det. Men, største, men, tar vi først fylgja der ikke Theodor Besa 1598. Vi først fylgja der Erasmusen. Vi omkring hendingaverser. Omkring du fylgja der Robert Stefanus. Men det er så pikkel utla detaljer, men det er innover til rødt og tekstfamiliene. Og her er det vi trykker at vi gode løyter. Og det som King James Bibelen det er det fullkomna. Og jeg sier som så, at hon er lykka som originaler. Så originaler jeg. Det er det som er trygg. Det er det som god giv Jakob. Hon er altså fullkomlig fin pussa. Stendrar rett en grunn av leie. Og frukten av reformasjonene. Og han Bibelen som har vært brukt langst og har vunnet flest mennesker til Jesus, for Jesus. Jeg kan pratikan av henne, vi henne. Og hun stender enn, og for han kan vi. Til hun til han etter, visst. Fortell litt der. Så varst du døst. All skrift given vi uiblåst av gode. Og gagnlig til Gudslære. Gagnlig til Gudslære, til det første. Profitable for doctrine. Til rettasetting. Til rettløying. Til undervisning og rettvisning. For jeg Guds mævre må være fullkommen. Fullvegis utgjørder at ødlund gavun verskun. Og så du, jeg har det sånn her. Jeg her stater at tåler bæra til røyna og ratta. Jeg så mye kresen at det drekker ikke gruggut vatten. Det skal være røynt vatten. Røynt vatten. Stender til at kjøy Esekiel. Herren harstar sommar hirar, det var for jeg har grugga ånda, det var som hans folk og seier alt drakk, det var til grugga drekkevattnet vi tykker av foton. Hva kjer det dit? King James er ikke gruggut vatten.
Og jeg trykker ikke føreska King James det helter. Det er ikke for mer i øtlen føren. Ikke for mer, nei. Du kan si hva du vilt. La meg så teka noen dømer her om særlig malbor, Genesis. Jeg husker om man skulle sagt Genesis. G-E sier G. Jeva, Gera, Genesis. Det et latinsk ord, alltid, kanskje det grekst også, men det har vi at generera, gera, det er byrja noe. Det er mest også når gita. Altså, en ferie gitur, du vet det. Genesis 6, sier John. Og så enta før i øyne flau av vøtnen oppa hjørene, til at øye alt kjøtt, og i kvarjon lufsanden All flesh, wherein is the spirit of life. Men det kan også være in which, og i kvarjon lufsanden Hatt en særlig tal og hottor. Så kan du si om hva du har hørt dette her av føreskon for. Og hva så? Du hører det nå. Skilt du da? Ja, viser ut og skilt da. Og hatt så kanslerist mal. Man har hørt av hvert av sånn fynen danskon i vilken. Jeg synes at i det gamle danske bøyblene. Ved vilken og i vilken vi have. Og hatt det stender i King James, in whom og in which og alt det til. Og i Luthersa bøybel. Anvelchen, durchvelchen og alt det til. Hatt det en... Jeg vet vel at moderna mal sier som lufsanden roi. Jeg vet det vel. Jeg kunne godt ha skrivet det. Jeg vel ha skrivet på den måten. Altså, jeg kunne godt haft ja, men hvordan man falt ikke først å ta meg til her. Altså, det løser ikke det her. Altså, du måst, hva er det falt ikke når jeg sier? Helt vi hokser om det. Hva er det falt ikke når jeg sier? Du gavast. Falt ikke kan si hva det vil. Det mer løyga fort. Hva sier Gud? Hva Gud sier? Han sier, in which is the spirit of life. Det og hver en lufsanden Ja, det ikke sånn nøklunda. Nei, det bare 100%. Ja, men altså, hvis du kan få det 100%, hvor skal du ha det fors? Hva føler det? Hvor skal du ha det elastisk nøklunda? Nei, 100%. Genesis 26 og 18. Og som sier der at det såles at du måste lese at her vennjast vitta. Jeg snakker vi jeg vet om 2 personer jeg snakker vi som ikke personlig tryggvande, men som har finnet Nya Testamentet fra meg, som har lyst alt Nya Testamentet i jøkken. Jeg sier, ha? Ja, og skilte du det? Ja. Det er særligt, synder men jo, skilje det. Så spurte jeg, når kan du lese Bibelen, når kan du lese Nya Testamentet før? Nei, det er vi ikke. Men han leser mot alt og jøkken.
Kom atter. Kom atter. Genesis 26:18. Og Isakur grev atter brunnarna av vattnet som tar hadde grivet av døven Abrahams fægir hansara. Til filistaner hadde tipptøyr etter deg Abrahams. Og han kallaði nøvntørra etter nøvnunum vi kvarjun fægir hansara hei kallat tøyr. Han kallaði nøvntørra etter nøvnunum vi kvarjun fægir hansara hei kallat tøyr. He called them by the names with which, eller wherewith. Altså, hatt er for atter til sort edeligt, sort gull, sort gymstøyner. Altså, les du gammalt dans, så er det vår vet, og togst, og vår bei. Man snakkar ikke sånn langt, gløym alt det her man snakker. Bibelen er ikke en snakkedukka. Bibelen er... Ja, hva er det? Ikke en snakkedukka. Genesis 4:25. Genesis 4:25. Og Adam kjente konu sine atter, og hon fødde en son. Og kallaði navn hansara Sett. Tøya god, sier hon, hever avsett mer og et annas så, og stegin for Abel, og kvann Kain var. Abel, og kvann Kain var. Abel, whom Cain slew. Så at man nere i sånne male som at her som her ongen slupper ut til bare ta det så merkelig at det kommer inn akkurat som det så og det kan ikke være nekker annen måte det bare ta det ikke det ikke flautande det blir så fast. Det akkurat som at du først øyne skjering. Det snakk om en skjeringar og en plato. Nasta skjering, du vet det. At det en skjering. Ta skjeringen så går du nålen og så spiller det, du vet. Og det spiller det som blir opptidget og det som blir skåret av platene. Guds ord, King James, det akkurat som transjering, altså. Jeg har aldri opplevd det før, men så er for å bruke King James-bibelen. Jeg hører alt Guds ord i meg. Hører det. Og jeg prøver et her med en tutte, og en affyr, jeg tutte en kapittel, rettelig sånn en affyr, så var det en person her, og teksten var av skjermen. Jeg sier, fylg to vi av skjermen. Jeg skal hitja ned i enske King James, og tog det i høtten og lese det, og sier det harsta føreskom, så som jeg tog det, og vite om det ikke akkurat lykka som det som stender av skjermen. Og jeg gjør det i allan kapitlen, og her var kanskje 2 ting som bare lykka akkurat var det. Lusindra øvelse, men annars var det bare 100% opp av punkt og prikk lykka. Hatt og god givet meg, og hatt det ikke passe. Hatt det ikke passe. Hatt det så lydig passe, du skal være baden for å skilje det. Du skal være baden innvendig. Abel, kvann Kain var. Whom Cain slew. Abel,
vilken Kain drab. Vilken. Det det samme som den som. Eller som, vilken. Danskere sier ofta vilket han også gjorde. Tog til først, som han også gjør det. Men vil du ha det flottere, bedre, så det kvørst han også gjør det. Og kommer du opp her, kvørst, ta kvørst det samme som. Og sier du kvønn, så det samme som. Kvønn, ja, men kvønn, han. Så du det viser rett til han, akkurat som viser rett til han. Og i kvarjon, han hei bo, som han hei bo i. Og i kvarjon, og til landen. Skilder du? Hatt nekka helt anna. Og så kan du si, at man kan se til det føreskånd. Og skvett? Døyligt. Døyligt man kan du se det før. Så det gømt og reservera til høylav og bøyblene. Her det høyre høyma. Takk og lov. Hverst år til herren skurst. Leviticus det tredje Mosebok. Leviticus, det er ikke lovbøgen. Levita-bøgen. Den levitiske lovbøgen. Leviticus 5 og 18. Og han skal komme ved en veggre utan løyte ur småfeafelgjennom, vi tunne metan, til et misbrottsoffer, presten. Ikke til, men unto the priest, så kommer han ikke bare nøklunda til, han står ikke 2 meter fra han, holdt opp nær til presten. Og presten skal gjøre en sottargjer for han, vi vujjandi hans fa kunno. Og i kvarje han forskøyver. Hans fa kunno, komma, og i kvarje han forskøyver. Hans fa kunno som han forskøyver i. Jeg vet det godt. Jeg vet det godt. Jeg vet det vel, altså. Altså, jeg vet det her. Utmerska. Men hvor skulle de brukt dette her? At det lengt nianfyre. Og i kvarje. Og i kvarje skurst. Og her til flott. Og her til klassist. Her til tignarligt. Og jeg har til sannføring at Bibelen øyer at tåsa ørvusi enn demalating, sosialeren, alt annet bras. Ta du setter ned i Bibelen, ta skal du føle at ja, nå det Bibelen. Nå det ikke alt, nå det ikke vanligt, nå det ikke, som jeg pleier å si, allgångt, it's not common til vanligt, du vet. Det ikke også noe høyme, nei, det nekka som ensamalt, det nekka som høylagt. Kan man ikke det være høylagt til etskilt? Kan man ikke det? At detasunnen egna fleka, det ikke anna som lykjes du. Det ikke anna som lykka. Forstanda det ikke det? Og det Bibelen. Ikke anna lykka som hon. Så snir enska King James. Ja, hvordan skulle det føreska så være i Arvuse? Hon akkurat det samme.
Ha? Ha? Altså, kunne du ikke gledes litt mer? Revolver til oss. Kunne du ikke gledes litt mer? Ja, så gledes du jo som atler. Det jeg sier til kun, at nå, som et tåse, verur Guds skuira år prenta av blæ, av pappur, ivri i Amerika. Ja. Og fyrir så at koma vi jeg vet ikke 20.000 bibler og 50.000 heft. Jeg vant at det var nekka størst. Det var størst. Og øyer nekkar en tjallara, en lagerbygning, et gopploss. Og vil bjøa seg at lena mer til her. Og i alt annet år, så sier jeg takk. Annars må jeg finne det av det selv. Øyer nekkar en vørevåkn, et rupprei, alene mer, hvert vikskifte, og en arbeidsbil. Jeg bruker en arbeidsbil. Får jeg ikke lantan, så må jeg bare kjeipa meg og skrambol for en 15.000. Og tog at planer nere var stå at fytla den der vørebilen. Og så her var en jeg kjøpte meg et bruttel. Og så har vi et postmannsbruttel. Så har vi postmannstasker, du vet. Så fytler jeg her, så fer jeg bruttlandet sted. Og tar jeg det tømt, så kører jeg atter til vørevåknen og fytler på i atter, du vet. Så når jeg borster alt vikskiftet, så kan jeg sove i en sovepåse, og en madrass i bilen, og gjøre en rikvod, du vet. Du skal hvert hus og før i natter. Takk og lov. Halleluja. 96, da taler jeg Herren til mun. Han kommer nær. Hørte han så rødt. Han ber meg hitje ut et skala fjøren. Han ber meg hitje hvert hus. Han sier, hvert hus som du sørst, gjev jeg der. Hvert hus som du sørst. Han sier, hikk. Og så tjekker jeg Runavik. Jeg hukte i skval. Han sier, hvert hus som du sørst, gjev jeg der. Og jeg vil være i hver en hus. Jeg skilte det ikke ta. Jeg heldte at jeg skulle benke opp av hver i hår, og stande her og pipra, og vittna for dem, og be deg, hva signan øyde, så vente om, annars før det helvete. Ja, det kunne de gjort, det burde de gjort, det skilte hver menneske av klautene. Ikke klautene. Av gjørene. Guds forløte gjør. Klautene. Gjør meg kraft. Nei. Men nu er det således at de får 2 Johannes evangelier, Romerbrevet, og en bibel, og en traktat. Dette var ditt liv. Det var til om himmel og helvete, og man vende om, og jeg Jesus, som til personlige frelsere. Det er eneste vever til himmels. Det er eneste vever til at blir frelster. Det er at øye Jesus Krist. Jesus Krist som sin personlige frelsere. Og det kommer så i kvann postkassa og i fargen. Samme ved Guds skure året. Halleluja. Og så er det sånne ganger til oppfyllelse til. God har givet meg hvert hus i fargen. Hvert et øyneste hus og i fargen. Det er utroligt. Altså, det er utroligt.
tog at ta i Nya testamentet var klart å prenta. Ta var jeg akkurat, ta var det var kona var ferdig fram, husen ble solgt, jeg finner heltene, og jeg åtte et avvist av bankabok. Og jeg kan ikke hva det kostet jeg prenta 1000 Nya testamenter av prentsmyget, gjør det godt og alt. Det kostet jeg det som jeg åtte i bok. Det kostet jeg det. Så når det kostet det, tar du først av prentsmyget og skal prenta det ordentlig til oss da. Og jeg atler jeg gjøre det. Jeg atler jeg gjøre det. Ja, men det skulle brentast. Så ringer Tony Møllerskov fra Danmark og sier til han har skrivet til forskjellige i Amerika, og han har funnet en til sin Charles. Han har funnet han var akkurat til å begynne og på å samskipa og samle inn og få oss til prenting av Bibelen. Og han skulle, han var en serav. Og han skulle til Grønlands, sin Charles. Han til kyrkjan så han stola en tro på i Grønlandet. Og han skulle så flykke ut til Danmark. Og han sier, hvis jeg kunne komme her 12. september 2020, så kunne de møtes vi St. Charles. Så jeg får nyer. Og halleluja. Og det ble seg til det. Han ville søke hvor det var. Søke hvor det var. Om vi kunne løytes da. Han sa så hvor det var. Vi får ut og prate ut i gøtene. Jeg måtte bli tidsne på tiden. Ja. Tog at jeg sier det at Jesus er øynest ved Guds, det er ikke Mohammed. Meldt over av 2 araberen. Kom politiet her. Ja. Men, ja. Det er så det. Nå, jeg sier det at det er Guds versk. Altså, det er lengt om for det. Hva jeg kunne klare det. Det er det som stender i årene. At han mente å gjøre lengt ut om det som vi kunne be til å hukse. Det har vi ennå finnet sanna. Er god at men det er ikke utan bøn eller gal. Det er ikke utan bøn. Heilig ande vet ikke meg enn 6:00 opp på bia. Jeg klarvakne. Han sier, far opp. Og jeg savner ikke at, slipper ikke sånn at. Jeg må opp. Og vi skal be og nevne alt, nevne alt vi navnet og be ordentlig. Det er ofte, det virker som rutina, og somt av det er rutina. Men det er viktig å lykke av. Jeg be kvønt han øyneste det, for tingene. Helt du ikke ta nyttar, helt det virker, og hvor gjør det det? Hvor gjør det det? Ja. Kjørsk valgte ta i lei meg sova. Du gavast. Ja, altså, her er omskylda hvis jeg ikke forteller det, men ja, jeg ber at vårt snakker vi Jesus og til, så lett jeg meg. Så er det akkurat som er så ikke spekl. Altså, men dette spekler et ljus fra himmelen nå. Og det er akkurat som at akkurat som at en hår eller akkurat åpnast lengt opp i himmelen, eller lengt omanfor meg, du vet. Og det kommer et så bjerst kvitt ljus nyer. Men det er akkurat som det kommer jøkken og spekl, altså det er spekl og så av meg. Og det er akkurat som det ljuset reker
Jeg føler det. Og alltså i så det andan du vet. Och så och det är så kraftigt att det sätter ordentligt oj. Andliga egna du vet. Och så tar det kommer så kommer så strålarna den goda lött strålar ner över hade. Ja. Hade vi inte öloftan. Og jeg har ikke brukt for å snakke med nærkene om hva det her er, hva det er vi hadde i annet opplivet, jeg vet ikke nærkene opplivet. At opplivet er, at det er sere, glad for det. Jeg vet ikke hva det er. At det er dårt der stråler fra himmelen av. Ja. Kvoi? Du at neier litt pibrande bønnermenneske er bruk for det. Og et menneske som er by Jesus styrst seg. Herre styrst meg, herre er i ånd utan to møte meg. Herre, vi kommer styrst meg. Så kommer det. Halleluja. Så hatt er størst, livgevande, altså styrkjande og